Ok, så Minecraft, det kjent for å være et utrolig kreativt og moro spill. I dag så skal jeg ta og vise dere noe som veldig mange garantert kommer til å ha bruk for når de skal spille videre i sin Minecraft-verden. For at det som er greia da, det er jo at veldig mange ønsker å ha et kjempefint hus i Minecraft. Selvfølgelig, hvem ønsker ikke å få ting til å se bra ut? Men, vi kan ikke ha det alt for stort, vi kan ikke ha det alt for lite, vi må ha det sånn passe perfekt, sånn at det passer perfekt til absolutt alt av ting vi skal ha inn i huset, for å dekorere det, for å ha plass til alle tingene vi skal ha det, som dirt og gravel og cobblestone og absolutt alt sammen. Og da trenger vi selvfølgelig en smart løsning på det her. Så yes, vet du, la meg presentere dere Minecraft, eller verdens minste Minecraft-hus, som er på, rett og slett, på en blokk, rett og slett, den er ikke større. Det er et superlite hus, som dere sikkert kan se, det er rett og slett på en blokk, det er ikke større enn en glassblokk. Og et så stort hus, er selvfølgelig nødvendig for at det skal. Ok, så skal vi se på huset. Det har en fin dør, det har en lamp over, den har et glass, den har et fint tak, den har en pipe. Men, hva tror dere skjer hvis vi prøver å gå inn i det her svære huset her? Ok, skal vi se, kanskje vi skal prøve å hoppe inn i huset. Vi hopper. Hua! Og der plutselig kommer vi i det her dukkehuset her. Steinkult, se her da, til og med da... Nei, det er TV, sant? Ja. Det er TV, så du kan sitte her, du kan se på TV. Her har du datamaskinen, du har skuffe, kjøkken, eller kjøleskap, mener jeg. Enchantment table, armor stand, hvis du ønsker å store armor ditt, anvil. Vask, ovn, og så masse, masse mer. Du har også klæshengere her for å holde ditten og datten på. Det er ikke noe kjeller, det savner jeg egentlig på huset her. Og så har du selvfølgelig en øvre etasje til det beste armen ditt. Og så har du seng og litt andre bøker, og så har du utsikt over kjøkkenet her. Et utrolig stort hus innvendig. Men, skal vi se her nå. Nå har jeg veldig lyst til å komme meg ut av huset her, som dere sikkert ser på utsida også. Så er det akkurat det samme på utsida, mens jeg prøver å gå ut. Og se meg baki. Så er ikke huset større enn en blokk. Så det her passer jo perfekt inn i en survival-verden. Selvfølgelig. Så hvis du for eksempel har vært sånn skikkelig langt unna, eller prøver, eller skal lage noe kjempefint. Altså, det er jo ikke noe større enn en fuglekasse, det er dukkehuset her. Det er jo ikke det. Så, altså, det er kjempeenkelt. Det er, fungerer fett som bare det. Det står på et pedestal også. Så det er bare å gå rett inn i huset. Bare gå inn, og så er det inn i huset. Så kan jeg selvfølgelig ta og store tingene dine. Skal vi se, her kan jeg store tingene mine. Jeg kan faktisk ta og gjøre... Skal vi se, kan jeg ta og plassere stairs her, sånn. Der, så kan jeg selvfølgelig ta og åpne her, så står det litt mat og sånn oppi her, og... Ja, det er utrolig genialt, spør du meg. Nå skal du ut og på fight, så kan vi ta på oss armoret som er en av plassen oppe her, og så er det bare å ta frem sverdet sitt her, sånn, og så er det bare å ta og springe rett ut og bare fighte, og må tilbake, så spinne tilbake, og hoppe rett inn i huset. Så enkelt er det. Utrolig genialt, og passer perfekt inn i survival-verdenen hvis vi skal ta oss og spille her. Men, jeg må dessverre skrifte. Jeg må dessverre det. Dette er dessverre ikke mulig til å gjøre på en vanlig survival-verden. Det er dessverre ikke det. Vi skal spille Minecraft Survival helt uten å juks. For det her, ja, bare man kan skjønne sikkert det her er juks. Hvis jeg forstår det godt nok, så er det nok en eller annen slags form for et hus på en andre side her. Skal vi se. Her er det, så det han har gjort, det han har tatt og kopiert til den samme verdenen her. Bare tatt vekk den her, og så har han heller plasset et stort hus som dere ser her nå. Det er akkurat det samme på den siden her, som er på siden her, bare at her er det store huset, og så er det selvfølgelig redstone som er inne i bildet her. Så når vi prøver å gå ut av døra her, så kommer vi nok til utsida av det gamle huset, så blir vi teleportet frem og tilbake etter chat. Men, vet du, det er genialt. Ok, her kan jeg faktisk ikke komme gjennom, skal jeg se. Kan jeg komme gjennom her, kanskje? Det kan jeg. Her er faktisk hull også. Er det hull her også? Skal vi se, vent da. Så jeg prøver å gå ut her nå, sånn. Så er jeg tilbake her igjen, prøver å gå inn igjen. Så er det hull her. Ja, hvis søren er det. Skal vi se hva som jeg har gjort ferdig med på sitt da. Det er litt artig da. Litt artig fem ting som ikke kanskje skal være der. Men, større hus eller annet krikke, det er et skikkelig fungerende hus. Kanskje du kan sette opp en liten kjeller her, og så. Det er sikkert neste på lista til han som har laget mappet her. Får du en stor, stor, stor vinkjeller, eller en stor kjeller som du kan plassere ut tingene dine på. Og da er egentlig alt klinkende klart ferdig, og da har du egentlig huset. Så det er supergenialt, en utrolig
Et utrolig fett map, jeg digger det. Det skal ha en 10er av meg, eller 6 av 6 på en terning, det skal få av meg. Kjempebra. Likte du videoen, så har det vært veldig kult om du kunne ha visst støtte. Må klikke en tommel opp, terne og kommenter, terne og abonner. Ta gjerne frem på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Bruk noen kjøper skjermen akkurat nå, og linka finner du under I beskrivelsen. Så snakkes vi I morgen med en ny video, så håper jeg du får en riktig fin dag videre. Så snakkes vi, ok? Ha det bra.